Vi griper tilbake til der vi begynte i dag klokka 11 i samlingen oppe i kirka, hvor jeg snakket om Knarvik kirke som den store duen som har landet akkurat her i disse landskapene. Og i dag har denne duen, den hellige ånd, vært fylt av gode samtaler. Og jeg tenker dette har vært en god dag for Knarvik kirke. For nå har vi snakket sammen om hva er det å være kirke der vi er, på hvert vårt sted, akkurat i dag. Og det er selvfølgelig ikke mulig og meningsfullt for noen å forsøke å samle alt dette som har vært sagt, så det skal jeg heller ikke gjøre. Men jeg skal si bare et par momenter som er blitt viktige for meg. Og det ene er noe av det som Magnus Uppelen sa i sitt foredrag, når han peker på diakoni som et veldig strategisk satsingsområde for kirka nå og fremover. Først og fremst for de menneskene som trenger omsorg, og dem er det veldig mange av. Velferdsstaten stenger jo stort sett klokka 4, og folks problemer oppstår jo gjerne etter klokka 4. Det er i hvert fall døgnkontinuerlig. Og noen må være rundt i lokalsamfunnet og skape fellesskap hvor det er mulig å komme i den tilstand man er i til enhver tid. Og ikke tenke sånn som hun tenkte som ble påkjørt i Bergen sentrum. Hun var ute og syklet, og så ble hun påkjørt av en bil. Og der falt hun da om, og brillene knakk, og det blødde fra ansiktet, og hun så i det hele tatt miserabel ut. Og folk kommer løpende til, og noen griper mobiltelefonen og vil ringe til legevakten, og da sier hun spontant, men jeg kan jo ikke dra dit sånn som jeg ser ut. Jeg tenker at vi skal lage menigheter og kirker hvor folk kan komme slik som det ser ut akkurat der og da, og de skal kjenne seg velkommen. Og det tror jeg er godt. Også for kirkas omdømme. For hvis det er noe som folk kanskje assosierer med kirken, som vi har, som er problematisk for oss, så er det at vi veldig ofte melder oss på banen når moralske spørsmål knyttet til for eksempel abort og samliv kommer opp. Og det er jo et viktig tema. Altså, det er ikke det at vi ikke skal snakke om det. Men det er det at folk veldig ofte assosierer oss med nettopp disse tingene. Seksuell legning og sånne ting, hvor folk opplever at det her blir rommet smalt og porten fram. Og så overfører man det til også mange andre områder i livet og tenker at ja, men jeg holder jo ikke mål for denne kirka. Her spørres det jo etter et riktig liv, og mitt liv er ikke helt på stell. Altså, jeg kan ikke dra dit sånn som jeg ser ut. Det er et omdømmeproblem. Og den beste giften, motgiften mot et dårlig omdømme, er å vise en annen praksis. Og jeg gjentar, vi skal ikke slutte å snakke om alvorlige etiske spørsmål i vår tid, knyttet til blant annet samliv, abort og disse vanskelige temaene. Vi skal ikke slutte å snakke om det, men vi skal først og fremst også vise en annen praksis når det gjelder å bry oss om folk. Mange mennesker har en mistanke om at kirken ikke vil dem vel. Det er vårt største omdømmeproblem. Derfor så tenker jeg diakoni. Spør dere selv når det kommer på soknerådsmøtene. Hva kan vi gjøre for å vise folk på dette stedet at vi vil dem vel? Med sikte på barn, med sikte på ungdom. Med sikte på de som er alene, de som er gamle, de som ikke får besøk. De som har opplevd sorg. Enten i form av at de mistet en de var glad i gjennom død, eller at kanskje ekteskapet, familien gikk i oppløsning. Hvordan kan vi være kirke for dem? Hvis dere leser evangeliene, så handler det stort sett om at Jesus gikk omkring og oppsøkte folk som hadde det vanskelig. Så diakoni er et satsingsområde for oss alle fremover, tenker jeg. Det
tar vi med oss herfra. Og så har vi snakket opp frivilligheten. Det har vi gjort gjennomgående i hele dag. Og ikke minst dette siste bidraget, Use Your Talents, handler jo nettopp om det. Jeg har jo hatt gleden av å reise rundt til fryktelig mange menigheter i dette bispedømmet. Og om et par år så har jeg vært igjennom, ja, om tre år, tenker jeg, så har jeg vært igjennom alle. Så da er alt på stell i Mørgvin. Men det jeg registrerer med bekymring, altså på den ene siden, jeg registrerer, det er veldig mye frivillighet. Her sitter jo dere frivillig. Fantastisk. Men det er lite god ledelse av frivillighet. Nødvendig. Ja, det er en del god ledelse for all del, men det er mye som er helt vilkårlig. Hvis jeg spør når jeg kommer til menighet, hvem er det som har ansvaret for å følge opp de frivillige, så ser de litt på hverandre og så tenker de at ja, vi har kanskje litt ansvar alle sammen, men der hvor ansvaret er fordelt på alle, så kan det bli veldig uklart. Jeg tror at den stillingen som heter frivillighetskoordinator, og som jo menigheten i Bergen stort sett har, og som de har fått gjennom kommunen, det er en nøkkelstilling til fremtiden. At noen i staben, det kan jo godt hende at det er en som har dette som sitt eneste arbeidsfelt, men det kan også være en annen i staben som har den funksjonen koblet til en stilling. For eksempel at man har en diakon som har et særlig fokus nettopp på det å være frivillighetskoordinator, men at det er forankret et sted. Det er ganske strategisk. Det behøver jo ikke nødvendigvis være en ansatt. Men oppgaven og prosjektet å lede frivillig er såpass stor at jeg tror det er klokt at det er forankret et sted i staben. Slik at man kan få tatt vare på de ressursene vi har hos de frivillige. At noen spør dem, hva kunne du tenke deg å gjøre? Hva har du lyst til? Trenger du noen form for oppfølging? Gi dem en oppmuntring noen ganger. Kaller dem inn til en medarbeidersamtale hvis det er motivert for det. Gå sammen med de frivillige. Det er tyngre å drive frivillighet i kirka nå, og det gjelder ikke bare kirka, det gjelder også idretten og kulturlivet, enn det var for en generasjon siden. Da poppet gjerne folk opp og tok grep selv. Nå er det nok mer slik at de må utfordres, ses, og følges opp og bekreftes og bli sett i den tjenesten de gjør. Men da gjør de det også. Og vi lever i en del av landet hvor frivillighet fortsatt står høyt i kurs, og vi er fortsatt gode på frivillighet. Men tenk strategisk. Hvordan tar vi vare på frivilligheten inn i neste generasjon? Den kommer ikke av seg selv. Og så helt til slutt, en stor blomst til dere som sitter i soknerådene. Dere er våre beste folk. Vi som jobber her er ikke så verst vi heller, men vi får jo lønn for det. Så det skulle da bare mangle. Dere får jo deres lønn i himmelen, får vi tro. Og hvis det skulle bli problemer med utbetaling der, så må dere bare komme til meg. Men Hva er det store med dere? I tillegg til det at dere oppfyller og lever i det kallet som dere fikk i dåpen, og som jeg også snakket om innledningsvis, at dere er døpt inn i det hellige folket, i det kongelige presteskap, for å forkynne Guds storverk. Hva er det som er så flott med dere? At dere er med å lede kirken og menigheten, det er jo fantastisk, og det trenger vi. Og det er noe av det som særpreger en luthersk kirkeordning, det er at lekfolket har en sentral plass i ledelsen. Og at det kirkelige demokratiet er i funksjon og virker. Men det er en ting til som er så fantastisk med lekfolket. Og det er at dere er kirken utad. Og det gir oss troverdighet. Det er faktisk en annen troverdighet når en som er lek, kvinne eller mann, forteller sine venner og naboer, enten gjennom barnearbeid eller i en kaffe eller i et møte på en butikk, om sin tro på Jesus. Fordi dere er folk som folk kan identifisere seg med, for dere er jo rett og slett alminnelige. Det store med det alminnelige prestedømmet
er at det er alminnelig. Mens vi profesjonelle, altså, folk forventer jo ikke noe annet enn å høre at vi snakker om tro. Det skulle altså bare mangle. Men dere, dere starter jo og er på samme sted som dem. Det er et fantastisk utgangspunkt. Så det at dere finnes er med og gir kirka troverdighet. Og hadde vi ikke dere som kirkens ansikt utad, så var vi mye, mye fattigere. Dere gjør noe som jeg som biskop ikke kan gjøre. Dere kan være vanlige mennesker som snakker med andre vanlige mennesker om deres tro. Og viser i praksis hva troen betyr for dere. Nå er nok jeg også et vanlig menneske, men det var altså dette med lønna og engasjementet som gir meg et annet utgangspunkt enn det dere har. Det alminnelige prestedømmets store fortrinn er dets alminnelighet. Det må dere huske på. Og så må dere være stolt av det når dere kommer tilbake til sokneområdet og si at her sitter vi og er ledere i kraft av dåpen og troen. Og vi er helt nødvendige for kirka. Stakkars kirka, hvis vi ikke hadde menighetsråd. Og så må du huske på det, når da kallet går ut om kort tid om å stille til gjenvalg, så håper jeg mange av dere sier ja. For det er en stor utfordring når hele menighetsrådet skiftes ut hvert fjerde år. Det skjer noen steder, og det er ikke bra. Dere skal få lov til å gi dere når dere har stått på en stund dere også. I hvert fall ta en pause. Men noen må stille til gjenvalg, og tenk over det. Og så ble det sagt i Use Your Talents, det vi snakket om det nå. Hva er ditt bidrag til menigheten, sa det. Jeg sier da hva mitt bidrag er. Det er alltid å lyse velsignelsen. Det er noe av det kjekkeste med å være biskop. Det er altså som jobb å lyse velsignelsen. Og sånn er det jo i veldig mange sammenhenger, at når arrangementet er over, så får da biskopen ordet og sier for å lyse velsignelsen. Og hva mer kan man ønske seg? Å få lov til å sende dere herfra med Guds velsignelse. Åh, den hellige ånd som i dag har vært sammen med oss, og jeg tenker har vært med å lede vår samtale, reise med hver enkelt av oss hjem. Og når vi kommer dit vi hører hjemme, så er altså da ånden med oss. Så da reiser vi oss og tar imot velsignelsen fra den tredje Gud. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.